Velkommen til forelesning om buddhismen. I denne videoserien så skal vi kort gå gjennom noen sentrale trekk ved ulike religioner. Jeg vil bruke en narrativ tilnærming til fagstoffet som undervisningsmetode om buddhismen. Og et narrativ, det vil si at vi bruker en fortelling som rammer rundt det vi skal undervise om. Og så utvikler vi ulike greiner fra denne fortellingen, hvor vi trekker inn sentrale elementer om religionen underveis. Det er viktig at vi er klar over at en sånn narrativ tilnærming tar for seg både historie og myte, altså som er forbundet med denne religionen som vi skal snakke om. Altså, det kan være fortellinger som skapelse, undere og andre forklaringer som ikke nødvendigvis lar seg dokumentere historisk eller naturvitenskapelig, men det betyr ikke at de er noe mindre verdt eller viktige for det. Og vi må ikke forklare disse som eventyr. Det er sånn at ulike fortellinger blir forklart fra religionens innenfra perspektiv, og gjerne fra et mytos, altså en slags mytologisk fortelling. Innenfor denne dimensjonen så finnes det også historiske fortellinger som forskere i stor grad er enige om. Man ser på, så ser det for eksempel som svært sannsynlig at Siddhartha Gautama, altså han vi kaller for Buddha, at han har levd på 400-tallet før vår tid, så det anser man som historisk. Men at hans mor Maya ble gravid ved at en hvit elefant trengte seg inn i hennes mage mens hun sov, det anser vi mer som mytisk, for eksempel. Vel, det er her vi begynner serien om religioner med buddhismen. Den historiske fortellingen sier at det var 16 kongedømmer langs elva Ganges i India på 400-tallet før vår tid. Og kong Shudana fra Shakya-folket skal da ha vært en av disse kongene. Og den mytiske fortellingen forteller oss videre at hans kone Maya fikk en drøm en natt om at det var flere dronninger som førte henne opp til et høyt fjell, hvor de kledde henne i fløyelskappe, mens en hvit elefant dukket opp og fløy over hodet hennes. Elefanten berørte henne på den ene siden av magen og trengte inn. Hun fikk også vite at hun skulle føde en stor leder. Og det var sånn hun ble gravid med sin første sønn, som hette Siddhartha Gautama. Da han ble født under et tre i skogen, så reiste han seg, så gikk han 7 steg, og i hvert av disse 7 stegene vokste det opp en lotusblomst. Og da han var kommet til det 7. steget, så snudde han seg rundt, og så sa han: «Jeg er verdens leder, eldst er jeg i verden, først og fremst er jeg i verden, og dette er den siste fødselen, nå kommer det ikke flere.» Det var vanlig å oppsøke vismenn, eller sayas som de kaltes, og få råd om hvordan man skulle oppdra barna sine. Og det gjorde også kong Shudana, og han fikk vite at det lille barnet hadde potensial i seg til å bli en av 2 personer. Enten så skulle han bli en mektig konge som skulle samle India, og det skulle ikke bli ende på hans kongedømme. Eller så skulle han bli en fattig mann eller en fattig person som skulle endre menneskets liv over hele verden. En slags verdensfrelser. Og betingelsene for at han skulle bli en mektig konge var at han aldri fikk oppleve lidelse. Hans far gjorde alt det han kunne som sto i hans makt for å beskytte sønnen fra alt som kunne forårsake lidelse. Og han manglet aldri noen ting. Han levde i sus og dus og gifta seg med en vakker kvinne. Han fikk også en sønn, Rahula heter han, som fulgte i sin fars fotspor. Men det er en historie til en gang. Men fortellingen sier at Siddhartha han bestemte seg for å se hva som var på utsida, for han ville så gjerne se hva som var på utsida av dette palasset, da, denne beskyttelsen av de murene som pappaen hadde satt opp for han. Og da dro han til byen, han fikk lov av sin far og dro til byen sammen med tjeneren sin, eller kusken som han kaltes, Chenna. Så de reiste inn sammen til byen, og når de kom inn der så fikk de se en mann som var skrøpelig.
Og han spurte kusken kjenner, hva er dette? Hvem er dette? Og kusken forklarte at det var en gammel mann som en gang hadde vært like ung som kjenner og sitarta selv. Og at etter hvert så er det sånn det som skjer med alle mennesker, man blir gammel. Og da spurte sitarta, hva kommer dette til å skje med meg også? Ja, sa kjenner, det kommer til å skje med oss alle. Sitarta han ble bekymret, dro hjem igjen, og var veldig bekymret for fremtiden, for han tenkte, tenk om jeg skal ende opp sånn. Selv om pappa prøver å oppmuntre meg, og prøver å ha det, at jeg skal ha det godt, og at jeg har det veldig fint, så vil dette kanskje skje med meg en dag. Så han dro hjem, og var veldig bekymret for dette. Faren fant ut at han var litt bekymret, at han hadde sett noe han ikke burde ha sett. Så det faren gjorde var at han diska opp med dansepiker, og han diska opp med et voldsomt fest for at Sitarta skulle bli glad igjen, og han gjorde alt han kunne for å glede sønnen sin. Men Sitarta tenkte hele tiden på denne mannen, og bekymret seg litt over denne mannen som han hadde sett, og grublet over hva kommer til å skje med meg, med alle mine menneskene, etter hvert som vi blir eldre, og slitne, og skrøpelige. Så han sa, jeg vil gjerne tilbake igjen og se hvordan det ser ut i denne byen. En dag som ikke der er pyntet til fest. En dag som er bare en helt normal dag, så jeg kan få lov til å se hvordan det ser ut ute i denne byen. Og hvordan menneskene lever ut forbi dette palasset. Kongen gikk motvillig med på det, og siden han ønsker å gjøre Sitarta lykkelig, så sendte han med kjenner denne gangen også. Men nå var de bare kledd med pene klær, og ingen visste egentlig hvem de var. De gikk omkring og møtte fullt av mennesker, men det klart det var en helt annen atmosfære denne gangen, der folk jobbet og drev på med sitt. Og da fikk Sitarta se en mann som var veldig syk. Sitarta gikk bort til han for å se nærmere og lurte på hva som var galt med denne mannen. Han hadde jo aldri sett noen syk før. Og Chenna fortalte at denne mannen, han var syk. Sitarta lurte på hva det betydde, og Chenna fortalte at sykdommen, det var noe mange fikk, og led av, og til og med døde av. Og dette kunne da skje med Sitarta, og det kunne skje med Chenna, og det kunne skje med andre mennesker. Og da blir han virkelig bekymret av Sitarta, så han tenkte, dette her er jo helt tragisk. Tenk å bli syk, bli gammel. Hva skjer? Han dro hjem igjen og tenkte feilt på disse opplevelsene sine. Og det gjorde noe med han som gjorde at han begynte å tenke mye, han begynte å gruble mye, han begynte å sette seg inn i og tenke på seg selv og sin familie, som han hadde jo kone da, og hvor han og kona kanskje skulle bli gamle, og hvordan de kanskje kunne bli syke. Og selv om det var vondt for Sitarta å se disse tingene, så ønsket han å finne ut mer. Det var da tendes en iver og en gnist i han til å undersøke mer og bli nysgjerrig. Så disse turene ga jo da mer smak, for å si det på enkelt norsk. Han tok med seg kjenne igjen for å lære mer om menneskene utenfor palasset. Og senere da de kom på besøk til byen, så møtte de etter hvert et begravelsesfølge. Og dette gjorde sterkt inntrykk på prinsen. Og da Sitarta fikk se at denne personen som lå på toppen av båra som ble båren, at han var død, ble han skikkelig fortvilet. Lurte på, dette er jo kanskje noe som vil skje med meg også. Og hva vil skje med dere menneskene? Vi blir gamle, vi blir syke, og så vil vi dø. Hva er vitsen med det? Chenna bekreftet at det var sånn det var, og Sitarta begynte å tenke enda mer. Og siden alle dør, så må det vel være en måte å få stoppet dette på, tenkte Sitarta. Og det ble starten på en videre tankeprosess, da han tenkte veldig, veldig mye. Etter mange dager med filosofering bestemte han seg for å dra ut en fjerde gang, igjen sammen med Chenna, for å bli bedre kjent med folket og for å liksom stille nysgjerrigheten sin enda mer. Og der fikk han se en mann som var kledd i en oransje kappe og som virket veldig glad. Chenna forklarte at dette var en munk som levde i et tempel og som ikke eide noen ting. Men likevel så fikk han alt det han trengte for å leve hver dag. Dette gjorde Sitarta enda mer nysgjerrig, for selv så eide han jo alt du kunne tenke deg. Og han var egentlig ikke helt lykkelig, fordi at han hadde og bar på en sånn
vond følelse. Men så ser han denne mannen som ikke hadde noen ting, og så tenker han, og han virker lykkelig, og han eier ingenting. Da begynte han å fundere på dette her, og bestemte seg for å finne mer ut hvordan det, man kunne være så lykkelig på tross av alle disse lidelsene som fantes rundt i verden, og på tross av uten at man ikke eide noen ting som helst. Men da han var på denne turen, så fikk han også beskjed fra noen som kom med bud og fortalte at nå hadde han blitt pappa, nå hadde han fått en sønn. Og da han kom hjem, så hadde han veldig mye å tenke på. For nå så han for seg fremtiden si, altså fremtiden til sønnen sin, fremtiden til kona si, og alle menneskene som han bodde sammen, som han levde med, kjenner sin fremtid. Han måtte gjøre noe. Han måtte finne ut av hvor disse lidelsene, disse vonde tingene, hvor de kom ifra, og hvordan man kunne få slutt på disse. Kortversjonen er at han sneik seg ut av palasset den kvelden når sønnen ble født, den samme natta, sammen med kjenner, og da han var kommet langt nok bort, så tog han av seg alle klærene, de fine klærene sine, og det flotte han bar på, smykkene og alt, og så ga han disse til kjenner, og så sendte han kjenner hjem. Nå sto en lang reise foran han, hvor han prøvde å leve som en fattig munk, uten å spise mat, og det sies at han ikke spiste mer enn et riskorn om dagen, fordi at han skulle oppleve hvordan det var å leve som en munk som ikke eide noe, og så dro han det så langt at han i tillegg ikke spiste noe. Han ville bare leve som fattig, og se om det kunne gjøre han lykkelig. Han mediterte dag og natt for å finne sannheten. Dette var tradisjon i hinduismen, som var rådende på den tiden. Det var den rådende religionen i området i India på den tiden. Og der praktiserte man meditasjon for å få opplysninger og for å finne ro i tankene sine og i kroppen. Men etter 6 år med denne formen for meditasjon, så innså Siddhartha at dette var ikke løsningen. Så da begynte han å tigge etter mat i ulike byer, for å fôre opp kroppen sin igjen og bli sterkere. Så han gikk rundt med en tiggerbolle, hvor han ba om å få lov til å få mat, slik at han kunne bli sterkere igjen, og kroppen kunne komme og bli litt fit for fight, for å si det for enkelt. Narrativet forteller oss videre at han fortsatte bare å meditere, men nå uten å sulte seg og uten å lide på noen annen måte. Han bare rett og slett mediterte på samme måte som hvem som helst kunne gjøre. Ikke det at man måtte bli fattig og lide og gi fra seg alt, og heller ikke det at man var hverken rik på den andre siden, men hvem som helst kunne meditere på denne måten som han nå gjorde. Og en dag mens han mediterte, så var det en rik dame som kom til det treet som han satt under. Han satt ofte under treet for å få skygge fra sola, og når han satt under det treet, så ga denne dame han en spesiell grøt, eller grøtlignende drikke, som det fortelles om, av melk og ris. Og denne var veldig næringsrik, fordi den melka, den hadde blitt til på en helt spesiell måte, som vi kan lese om senere i historien. Og denne drakk han, og så tok han et bad i elva i nærheten, og så var det så mye næring i denne drikken, at han nå ikke trengte å hverken spise eller drikke på de neste 7 ukene, og der satt han og mediterte, og selv om mange tanker prøvde å hindre han i å være fokusert i meditasjonen, og mens han satt der, så ble han mer og mer og mer fokusert, og jo mer han mediterte, jo mer fokusert ble han, og etter hvert så fikk han innsikt. Han fikk innsikt i tidligere livsperioder, han fikk innsyn i alle universets sannheter. Og det som skjer er at han får særlig innsyn i 4 sannheter, og det er det vi kaller for de 4 sannheter i buddhismen. Det kommer vi tilbake til om litt. Og mens han satt der, så fikk han også se universet, han fikk se sannheten i universet, og da blir han det vi kaller for opplyst, som jeg sa. Det er det vi kaller for en buddha, den som har fått innsikt og opplysning. Så ordet buddha betyr den som har fått denne opplysningen eller innsikten i universets sannheter. Her fikk han se hvordan alt som eksisterer, også det vi tenker på som dødt, har en livssyklus, hvor man blir til, man lever, man går mot en ende, og så dør man, før man starter prosessen på nytt,
Og så skjer dette om igjen og om igjen. Og dette var ingen ukjent tanke i hinduismen, men måten som Siddhartha, eller nå Buddha, så dette på, det var litt spesielt. For til og med gudene hadde en sånn syklus. Til og med fjellet kunne ha en sånn syklus. Alt har en syklus. Alt som eksisterer har en syklus. Det vil si at det er ikke slik at noe blir født, og så dør det, og så er det finish. Nei, her var det, man blir født, man lever et liv, og så skjer det en ny gjenfødelse, og en ny gjenfødelse, og en ny gjenfødelse, som det vil si at man på en måte reproduserer noe som lever videre. Vi skal komme tilbake til akkurat dette litt senere, men tanken er at det er syklisk. En annen ting han fikk sett var det at sjelen, eller det som man kalte sjelen, atman brukte man som begrep, det var faktisk ikke én sjel, men alle mennesker består faktisk av fem enheter, fem ulike enheter. Og disse ulike enhetene har ulik tiltrekning på hverandre, og det skaper god og dårlig karma hos den enkelte. Karma er en slags energi som oppstår gjennom disse ulike tiltrekningene av forskjellige disse elementene. De elementene kalte han for materie, altså kropp for eksempel, følelser, oppfatninger eller persepsjoner, forståelse av hverandre ting, mentale formasjoner og bevissthet. Alle disse fem kalles for skandar. Men mennesket består av disse fem, sier da Buddha. Jo mindre tiltrekning det er, for eksempel mellom kropp og følelse, se for eksempel seksuell tiltrekning, at man tiltrekkes av det man ser, man føler, man ser for eksempel en vakker person, og så vil det være med å påvirke følelsene, som igjen er med å påvirke oppfatningene og mentale formasjoner som man har, og også etter hvert sin bevissthet og så videre. Så poenget er at disse påvirker hverandre på en veldig sterk måte, men så sier Buddha at jo mer tiltrekning, jo dårligere kvalitet er der hos den enkelte. Så poenget er å ha minst mulig tiltrekning mellom disse fem, og på den måten skapes der god karma. Målet er da at helt til syvende og sist så skal det ikke være noen tiltrekning mellom disse fem skandene. Det som da avgjør hvordan det neste livet som skal leves blir, er hvilken tiltrekning som eksisterer på det tidspunktet som kroppen dør. Så det kalles karma. Men god karma fører da altså til et godt liv, mens det dårlige karma vil føre til et dårligere liv i det livet som kommer etterpå. Målet er, som jeg sa i stad, å ha full frihet fra disse bindingene, sånn at man ikke fødes på nytt. Nå har vi snakket om to av buddhismens eksistensielle elementer. Vi snakket om det som Buddha var så fortvilet over, at det var en forgjengelighet, eller det vi så at noen mennesker ble født, og så ble de gjerne syke, de ble gamle, og så døde de, at det var en forgjengelighet. Man ble på en måte forvitre litt etter hvert, at det livet som blir født blir etter hvert sterkt, men så blir det også mer skrøpelig. Og sånn er det med alle ting, sa Buddha. Det kan bli gjerne for forgjengelighet, eller impermanence. Det er noe som ikke er permanent, det er noe som forvitrer over tid. Begrepet Buddha brukte er anicca. Et annet ord som vi nettopp har snakket om var atman, som var sjel, men Buddha han brukte et annet ord. An-atman, ikke sjel. Altså, man består ikke av en sjel, men man består av fem elementer, skandar, og disse fem skandarene, de er da det mennesket består av, og så har de ulike påvirkninger på hverandre. Det kalles for an-atman, det vil si, mennesket har ikke sjel, men er sammensatt av fem elementer som kalles skanda. Så det at man har ikke sjel, eller ikke selv, om vi skal kalle det for det, det kalles an-atman. Og så har vi en tredje som vi skal snakke litt om, som kalles for dukkha, lidelse.
Og noen tenker på at det er lidelse, at man skal ha vondt, og lidelse betyr at man har smerte, og at det er ting som er vondt hos seg selv. Det var ikke det Buddha egentlig snakket om. Han snakket om at det ordet dukkha dreier seg om et slags begjær, eller et tørst om at vi blir aldri fornøyd med det vi har. Og dukkha, altså sannheten om at det finnes dukkha, at dukkha eksisterer, altså at alle mennesker har en iboende tørste begjær i seg, den må vi kjenne til, sa han. Vi må vite at det faktisk finnes et problem. Og nummer to, vi må vite hvor denne utilfredsheten kommer fra. Hva er opphavet? Og da har Buddha kommet til at opphavet til at man får dukkha, eller man har dukkha, eller at dukkha eksisterer, det er uvitenhet, det er hat, og det er begjær. Så dukkha eksisterer på grunn av uvitenhet, hat og begjær, sier Buddha. Og ved å forstå at opphavet til dukkha, hvor det kommer fra, så kan vi også få vite roten til problemene våre. Og så, nummer tre, sier Buddha, så har vi da sannheten om hvordan vi skal bli kvitt denne, hvordan lidelsen opphører. For selv om dukkha finnes, så er det mulig å bli kvitt den. At han slutter å eksistere, at vi slipper å være underlagt denne stadige tørsten. Fordi den er midlertidig. Og fordi den kan nemlig opphøre. Det betyr samtidig at det finnes en tilstand for alle mennesker hvor vi kan være fri for dukkha, sier Buddha. Og dermed ha fullstendig frihet. Den tilstanden vi snakker om, den kalles for nirvana, hvor vi er fri all form for dukkha. Det er ikke et sted som mange tror at vi kommer til nirvana. Nei, det er en tilstand man kan oppnå. Sannheten er altså da at vi må vite at dukkha finnes, vi må også vite hvor han kommer fra, og så må vi vite sannheten om hvordan han forsvinner, eller at det finnes en måte å bli kvitt han på. Og så kommer neste, nummer fire, sannheten om hvordan den opphører. Så hvordan oppnår vi en sånn tilstand som vi ønsker å oppnå, en tilstand av nirvana? Jo, den kan nemlig skje gjennom at vi følger Buddhas åttedelte vei. Hvis dere har sett det symbolet som kommer opp på skjermen her nå, den åttedelte vei, så består den av ulike gjerninger som skal eller ikke skal gjøres for å bli fri dukkha. Og dermed også bli fri de bindingene mellom skandaene. Og kan da oppnå en tilstand av nirvana. Og disse åtte gjerningene blir ofte illustrert, som dere kan se på denne tegningen her, hvor de er delt i utgangspunkt i tre hovedkategorier. Visdom, det handler om rett syn, det handler om rett innstilling. Og så har vi moral, som handler om rett tale, rett handling og rett levevei. Og så kommer den viktige meditasjon, altså alle er viktige, men denne er også veldig viktig, meditasjon, som handler om rett anstrengelse, rett oppmerksomhet og rett konsentrasjon. Og så kan vi se at alt handler om å gjøre det som er rett. Altså, dette er etikk i buddhismen. Hvordan skal man oppføre seg? Hvordan skal man leve? Jo, ved å handle på denne måten, og gjøre det rette, så vil man kunne oppnå en tilstand av nirvana, sier Buddha. Historien må jo fortsette, for dette er en narrativ måte å fremstille buddhismen på. Så da sier vi at etter at Siddhartha hadde blitt opplyst og blitt Buddha, så brukte han resten av livet sitt, og han døde i en alder av noen og 80, der han brukte resten av livet sitt, altså over 50 år, på å dele det han hadde erfart. Han etablerte etter hvert også noe som kalles for en sangha. Sangha, som består av munke og nonne som ønsker å dedikere livet sitt til å søke sannheten for å oppnå nirvana. Og så praktiserte man da denne formen for buddhisme, denne formen for forståelse. I dag så kaller vi disse stedene for buddhistiske templer, hvor folk bor. Buddha underviste om at det ikke var noen løsning i det ekstreme. Hverken rikdom eller fattigdom. Hverken bare godt eller bare ondt. Men noe midt imellom. Den gylne middelvei. Den har vi gjerne hørt om før, hvor den enkelte kunne finne sannheten. Og
I en sangha, som vi snakket om, så er målet å bli opplyst. Det å finne den riktige middelveien, det å finne frihet fra alle disse klingings, eller alle disse båndene, disse forbindelsene mellom skandene, det å oppnå det gjennom å leve den åttedelte vei fullt ut, så ville man på den måten kunne bli fri ifra alle slags klingings, eller alle slags bånd som bandt de fem skandene sammen, og på den måten så oppnådde man en frihet. Buddhismen har i dag ca. 500 millioner tilhengere fra hele verden, men majoriteten av buddhister kommer fra Asia, fra India og fra Japan, altså fra Kina, fra Sri Lanka, fra Kambodsja. Det er flere retninger av buddhismen som er i disse områdene, og vi kategoriserer de gjerne inn i tre ulike, som dere kan se på skjermen her. Theravada-buddhismen, som da har sin hovedsete i Thailand, Myanmar, Sri Lanka, Laos, Kambodsja. Mens Mahayana-buddhismen har en større utbredelse i Tibet, Kina, Taiwan, Japan, Korea og Mongolia. Og så er det en tredje variant som kalles for Vajrayana, som vi kan finne en del av i Tibet særlig, i Nepal og Bhutan, men også i Mongolia. Disse praktiserer buddhismen ulikt, og de tenker ulikt omkring læren. Blant Theravada-buddhisterne, som var den første gruppa jeg nevnte her, så har man et mål om å ta sitt eget ansvar. At det er ditt ansvar å komme, den enkeltes ansvar, å oppnå nirvana for egen del, og dermed komme i en tilstand hvor man ikke transmigrerer. Blant Mahayana-buddhisterne tenker man ulikt, det er mange forskjellige retninger her, men man tenker i utgangspunktet at den som oppnår nirvana har et slags kollektivt og etisk ansvar om å la seg transmigrere, altså la seg på en måte fødes som menneske igjen, og på den måten så blir det flere og flere lærere som har kunnskap og kjennskap til hvordan man oppnår nirvana. Og på den måten kan de lede flere på den samme veien. Det finnes også retninger hvor man tenker at opplysningen faktisk ikke er noe som handler om en total opplevelse av nirvana, men at opplysninger eller nirvana skjer her og nå. Og da tenker man at nirvana det er noe man opplever i hverdagen. Plutselig så får man en ny opplysning, og så får man en ny opplysning, og det er veien på en måte mot et nirvana som man opplever i hverdagen. Men husk, nirvana er ikke et sted, men en tilstand. Dette skal da være grunnlaget, dette vi nå har snakket om, det skal prøve å være grunnlag for videre studie om buddhismen, men jeg håper du har fått en liten teaser på hva buddhismen dreier seg om, og at du vil fokusere og utforske litt mer om disse religionene i studiene videre i Asia nå. Veldig kort oppsummert kan vi si at den buddhistiske læren i stor grad handler om anicca, altså impermanence, alt er forgjengelig, ingenting er endelig eller permanent. Dukkha, som handler om lidelse eller begjær, en tørst, en uslukkelig tørst. Anatman, altså ikke sjel eller ikke selve, der mennesket er satt sammen, ikke av én sjel, men av fem ulike enheter som kalles for skandaer, materie, følelser, oppfatning og persepsjoner, mentale formasjoner og bevissthet. Så dere ser bak parentesen her, så i parentesene så står det Pali-navnet for, som ofte brukes i buddhismen. Og disse kan være lure å kjenne til. Og basert på dette utvikler Buddha de fire edle sannheter som han kaller alt var dukkha, altså alt er lidelse, eller alt er på en måte begjær, eller tørst, uslukkelig tørst, som finnes i alt, men vi må finne ut hvor det kommer fra. Og det kommer fra hat og uvitenhet og begjær. Og så går det an å få frihet ifra denne dukkaen, og den friheten, det er veien vi må gå, den er den åttedelte veien, som handler om ulike rette måter å handle på, og disse rette måtene å handle på symboliseres ofte av det åttedelte hjulet, som man ofte kan se som et buddhistisk symbol. Da var vi i mål med denne forelesningen. Nå har vi snakket litt om en narrativ tilnærming, der vi har snakket også om en del om læren, litt om historie, litt om bakteppet. Og så når vi kommer til Asia, så vil vi komme til å snakke enda mer om hva buddhismen er,
og vi vil se ulike nyanser av buddhismen, ulike former, så vi skal snakke om kinesisk buddhisme, vi skal lære om Mahayana-buddhismen og Theravada-buddhismen, og vi skal se på ulike uttrykk for buddhisme. Vi skal besøke mange buddhistiske templer og se hvordan disse er ulike i forhold til hvilket land man er, hvilken kultur man er, og hvilken forståelse man har av den buddhistiske lære. Da takker jeg for at dere har fulgt med meg i denne forelesningen, og neste forelesning, den handler om hinduismen.